Stein Tor Torsteinsson, du kommet tilbake til Sandnes Ulf igjen etter to sesonger i Viking. Først og fremst velkommen tilbake. Ja, takk for det. Det har vært litt mye snakk nå i vinter. Nå er på en måte detaljene i boks. Hvordan føles det for egen del å være tilbake? Ja, føles bra å komme tilbake og ha gode minner her i Sandnes. Håper jeg kan ta Sandnes opp til neste steg. Hva er det på en måte, som du sier der, du håper å være med og bidra til å få Sandnes Ulf opp igjen. Hva er på en måte dine personlige ambisjoner og målsettinger nå som du har kommet til Sandnes Ulf? Jeg kan ikke tenke på det, det skjer så fort, men mine ambisjoner å ta Sandnes opp i tippeliga. Det nummer 1, 2 og 3. Og for min del skal jeg gjøre alt som jeg kan. Så sa du oppe når kontrakten var signert, da var jeg hjemme igjen. Er det litt sånn det føles å komme hjem? Du bor jo i Sandnes blant annet. Ja, jeg bor i Sandnes og har vært i Sandnes i ganske mange år. Ja, så det føles å være hjemme, så jeg liker det veldig godt her. Ja, utifra det som du har fått med deg fra Utsø i forhold til, nå er det en spennende tropp på 21 spillere. Har fått mange spennende signeringer i tillegg at en har en god stamme fra før av i troppen. Hvordan vurderer du årets Sandnes Ulf-lag? Nei, som du sier, jeg synes troppen er veldig spennende. Det er mange veldig gode spillere som har kommet og som jeg har spilt med i Viking, via Nisse og Berti, og så har vi tidligere spillere som har gjort det bra også. Og så er det blir spennende å se de som har kommet nye inn denne året, Bojan Sasic og flere. Så snakket jeg også med en i Viking nettopp som sa du hadde tatt farvel til noen av guttene i Viking. Hva sa guttene i Viking til deg nå som du blir lyseblå? Nei, de sa bare lykke til, og de er tror jeg glad for meg at jeg får kanskje flere minutter her enn jeg har fått i Viking. Og saltoen og alt det får vi se igjen i 2016. Jo, hvis opportunityen din kommer, da gjør jeg saltoen. Veldig bra. Vi er glad for å ha deg tilbake igjen, Stein Tor, og lykke til med årets sesong. Takk for det.